Thank you.
Ah, non. Ben
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Stian Ernstvingen, som vi husker han fra han... Jeg har ikke lyst til å ha konkurrentene i Norebro og Rønskogen. Nå kan jeg faktisk ikke se at Julie klapper en stille resultat i dag. Ja, det så mye veldig utenfor det. Yeah.
Det er jo helt sinnssykt ut, det er det overfor Kolla, for han må rett og slett et ekstra få ganger. Det er en lille lokomotivet. Det er litt mer gladeliggende i år.
flottere.
biết là nó gì cũng chỉ có nhìn nó mới làm được có một qua Thank you.
Det var lønnet. Ja, det er en av de som er på. Han må løpe her, men hvis du ikke vil ha en del i uten, så må du ha en av de.
bilene som er best i verden til å kjøre den vingete veien med. Gyllik Røring Dahl som har meg til å følge på. Skal vi se om han kan gå på det?
inte något problem med dig den gången. Och får vi se vad kommer du att vara på inre av det vita stora. Ja, vad var en bra kört här. Det var första gången jag hämtade rätt utav Storbruk av en trafikskole. Det måste bli utföring av en korrekt skola. Det är alltså motorfotorsmotorer i dessa förutsägarna. Oj, det är plockat faktiskt. Ja. Det är plockat faktiskt. Det är plockat faktiskt. Målen kanskje er velmerget gjennom her nå. Klant ut med venstre
Halvøy i denne oransje Volvo 242. Thank you.
Really?
bra.
så hører han trener nå havner litt grann bakpå. Da stikker han et skikkelig bråkestrekk, for han må ta det av bakpå. Thank you.
Hvorfor er det?